Jeg ville nok kjøpt meg en yacht. Gul Lamborghini. Nei, det har blitt en Ferrari. En sånn døra som går. Arrangert det største og beste bryllupet som jeg kunne gjort. Jo da, familien må vel få litt. Men jeg tenker altså, er det jeg som vinner, så er det jeg som vinner.